mange spørsmål som vi kan få. Ikke lett å vite svaret på alt, men en ting vet jeg, Guds ord står fast. Bare gi meg Jesus, da har jeg alt. Han det jeg trenger, så jeg har det godt. Lett å bli forvirret, og feil kan gå. Hold blikket på Jesus, da veien klar. Han leder fremme mot himmelen. Men til sist er det bare en ting igjen. Det er Jesus Kristus, min frelser og venn.